Hallo, beklager hvis denne videoen her er litt rotete og kom litt ut av det blå. Jeg skulle egentlig lage en annen video denne uka. En sketch eller rant eller noe, den kom jeg på fredag. Men jeg oppdaget Telenor. Telenor, det som alle vet er et av de største mobiloperatørene i Norge. Og det er bare noe jeg fant ut om dem akkurat nå, som jeg tror veldig, veldig få vet om. Og Det er helt sykt. Jeg bare følte at folk må vite om det her. Folk har rett om å vite det her. Spesielt de som er medlemmer av Telenor bør vite det her. For jeg har ikke sett noen, jeg vet ikke om et eneste levende menneske som vet om det er ennå. Så jeg bare følte at jeg måtte kaste litt lys på det da. Ok. Men ja. Telenor. Logoen deres er en tiss! Hvis du ikke tror meg, så snur logoen deres 160 grader mot venstre. Tror du meg fortsatt ikke? Vet se nå! Bam! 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 Det der er en tiss. Det er en tiss! Det er en fucking tiss! Logoen deres er en tiss! Det er en tiss! Det er en tiss!